kaldt, vind. Trondheim er bedre, faktisk. Han har kalt noen tromseværing kjører han. Let's go!
Gå! Per! Det er jo naturlig at vi ikke er der vi var når sesongen slutta. Vi har mistet den beste spissen i Eliteserien. Vi har Victor Jensen som har dratt tilbake til Holland, og Carlo Holse er skadet. De sto for ganske mye målpoeng, de tre der. Så, men så har vi Ole Sæter og Stefano er frisk. Stefano ser spennende ut. Han har trent bedre nå enn i fjor. Og så har vi noen jokere bak der, noe som vi håper å utvikle, sånn at vi kan komme opp på samme nivå til seriestart, og så utvikle oss videre gjennom sesongen. Jeg merker på en del av klubbene som vi har snakket med her nede, at det jobbes, og to måneder er jo tross lang tid. Er du der at du vet at du vil ha inn 1, 2, 3, noen sier 4 og 5 spillere? Neida, vi er bra fornøyd med troppen vår. Selvfølgelig så vil du alltid se etter muligheten for å forsterke eller finne noe som kan gjøre laget ditt bedre. Det er naturlig, men vi har et veldig ungt lag. Jeg sa dette hele fjor, og det er kanskje til og med yngre i år. Mange gutter rundt 20 år, rett over. Det som er i startfasen av karrieren sin, i startfasen av å bli en fast elverspiller, så det er et stort utviklingspotensial, og det er der vi legger hovedvekten av fokuset.